det her overføringen av tvangs, sånn at det er samfunn mellom oppgaver og ansvar, har jo Stortinget vedtatt i 2 år. Derfor så er det, som et samlet fylkesordførerkorps sa når Eidrikøl la frem sin rapport, underlig og også overraskende at Eidrikøl da varsler om kamp om dette vedtaket. Det er jo en ganske tydelig sier fra at dette er noe man fraråder å gjøre, men at det er mulig, men svært, svært vanskelig å få til det. Når man har gått dypere inn i materien, så viser det seg at det er ingen svært, svært vanskelig og komplisert reform å sette lokalansvaret i samfunnet. De dyktige medarbeiderne som jobber i Statens vegvesen, og som driver og administrerer drift av vedlikehold og planlegging av nye veier, blitt mindre dyktig av å ha oppgaver hos en arbeidsgiver. Det er mindre enn samme kompetanse. Men det kan kanskje bli mer samsvar mellom oppdragsgiver og den som utfører, og det er jo også at man kan bli utfordret på å skape nye løsninger, fordi at du får da, en oppdragsgiver som i stedet grad er opptatt av å få kostnader nedover, i stedet for andre krav innimot den jobben som skal gjøres. Når Vedrikøl har varslet at det er 4500 mennesker i Statens vegvesen involvert i å administrere drift av vedlikehold og planlegging av fylkesveier, så er det et altfor høyt tall. Det dreier seg ikke om at de 4500 ikke gjør en skikkelig jobb, men det dreier seg om at de ikke har en struktur rundt seg som er god nok. Det er en utfordring for Norge at vi bygger større byråkrati. Ikke fordi vi har dårlige byråkrater, men vi har verdensledende byråkrater. Vi har veldig lav om noe påviselig korrupsjon. Vi har høy kompetanse, og det drives effektivt. Utfordringen er når vi mister oversikten over sammenhengen mellom oppgaver som skal gjøres på tvers i samfunnet, og når organisasjonene blir for store. Siden 2010 så har antall ansatte i Vedlikehold økt med 2500 mennesker. Så det er over nå 7300. 4500 er involvert i fylkeskommunene i stort og smått. Det beregnes i rapporten som 1650 årsverk. Når vi tenker på, som denne hovedutvalget var inn på, at det er 44000 kilometer fylkesvei og 11000 kilometer riksvei, så må det bety at av den arbeidstiden til 4500 som utgjør 650 årsverk, så bruker de da i snitt 63% av tiden sin på 20% av veiene, altså riksveiene, og 37% av tiden sin på 80% av veiene som fylkesveiene til utgjør. Det har ingenting med det ansatte med. Det har noe med ledelse, struktur og organisasjon. Og som politikere så må vi tørre å gå inn i sånne innbyggelser og se når strukturen blir feil. Jeg har hørt at ordet for at vi bør etablere et trafikkverk i Norge etter en modell for Sverige, som gjør at også jernbaneverket får større tyngde og utredningskraft og kompetanse inn i sin struktur og organisasjon. For en av de tingene som har vært et stort mangel med jernbanen, og det vet hvertfall vi som er satt her i Trøndelag, er at det er for tregt å få gjennom prosjektet. Ikke fordi det er udyktig det som er der, for at i Norge så slutta vi å bygge jernbane i 50 år, så da man begynte å bygge jernbane, så hadde vi rett og slett helt kompetanse. Man kjøper ikke. Men etter hvert av utmerk, så deler denne reformen, så vil man også ta et helhetlig grep for å holde ned antall byråkrater og få mer inn i operativ virksomhet, så du får brukt mer av den kompetansen du har når du da jobber og satt i øvelsen. Så det er sånn at hver spesialområde, som kreves i salister som er uenskapsmessig, skal ligge i den enkelte fylkeskommune, så man må bestille hos vedlikehold i veivesenet. Og det skal jo fortsette at det er riksveier, selv om flere av dem nå er løftet over i nye veier. Det er jo ikke snakk om at vi skal gjøre alt selv. Det vil være spesialtilfeller knyttet til både tunnelsikkerhet, bue, sikkert ras og andre områder, hvor det er viktig å ha fagmiljøer som man kan bestille kompetanse fra. Men vi skal huske på at selv om det da er 4500 involverte fylkesveiene med administrerende, så det ikke er det som bygger drifte, eller vil ikke ha fylkesveiene, det er som administrerer ordningene, og regelverket rundt det, det dreier seg om,
Selv det er så mange, og så mange eksperter der, så bestiller jeg altså Vegvesenet i forhold til rapporten. Konsulenttjenester i tillegg for over 600 millioner kroner. Den summen er lik den summen man mente man trakk ut fra fylkeskommunene i 2010, da de øvrige virksomhetene var overført til fylkeskommunene, da trakk man ut det for å finansiere administreringen av Statens vegadministrasjon. Da mente veidirektøren at man må ta det dobbelte, man fikk halvparten, men det er altså tilsvarende det beløpet man har kjøpt konsulenttjenester. Så mitt poeng er, dette er ikke å gå etter de ansatte i Vegvesenet som kan flytte, det er å gå etter en struktur som er feilslått. Den strukturen må repareres. For det kan ikke være sånn at veier blir dyrere og dyrere for hvert eneste som går, mens alle andre kostnader samtidig, der effektiviseres det, vi får det nedover. Nye veier, hvis vi har tenkt nytt, vi har brukt nye kontraktsformer, vi har gått tidligere ut til leverandørene og hentet inn kompetansen derfra, så er det mulig å få ned kostnadene og få kvaliteten. Det jobber skal også fylkeskommunene gjøre. Vi har allerede hatt seminarer sammen med Nye Veier og andre eksperter på hvordan man lager nye kontraktsformer, kjenner tidligere ut på leverandørene og tenker ut hvordan det skal skje. Så vi får fortsatt veidrettet å være der, som er rammet rundt det hele å stille krav om forskrifter og andre ting. Men da vil i større grad ansvaret og oppdraget for hvordan det skal gjennomføres ligge på dem som betaler. Og da vil også kostnadene gå ned. Så dette er en viktig sak for organiseringen av en stor sektor i Norge. Det er en viktig sak, for det er en kjempefrustrasjon at vi putter veiprosjekter og bruprosjekter og tunnelprosjekter inn i planene og veiplanene. Men vi må skuffe av nesten hver neste valgperiode. Fortell at for de samme pengene så blir veien skuttet og skuttet. Det gjør at befolkningen blir frustrert, og det gjør at dette blir nok å stå på dagsordenen hele tiden. Ikke fordi at vi bruker mindre penger, men at vi bruker mer penger for mindre igjen for det. Den trenden må bli til, det er ansvar for statsråden. Det er et ansvar for regjeringen, det er et ansvar for Stortinget, og det skal i større grad bli et ansvar for fylkeskommunene, rett og slett, for vi kan ikke lenger la vei- og kollektivtrafikk øke som andel av fylkesbudsjettene. Det kan ikke være noe i et 16-19-åringer i videregående opplæring som til syvende skal finansiere at ikke vi greier å organisere måten vi bygger vei på og det kollektivt.